var det du skulle I Hollywood? Mm. Var det du skulle I Hollywood, ja? Ja, jeg skulle låte deg inn på det på der. Ja, det for sånn. En ledig stjerne på... En ledig stjerne. Hollywood Walk of Fame. Hollywood Walk of Fame. Ja. Ja. Det var det jeg skulle gjøre også. Kan nesten kalle for Hollywood Walk of Brain nå. Ja, det Walk of Brain nå, ja. Han forsvant jeg noe med, for han virkelig fortjent det. Ja. Men nå har jeg lyst til å rope hurra! Ja. Men før jeg roper hurra, ja. Så blir det hip, hip, hip